I Bodø kommune vil Statens vegvesen nå starte bygging på rv. 80 av parsellen Løding-Vikan, som inkluderer Tverlandet bru. Den nye brua er 670 meter, og vi bygger også ca. 2,1 km med ny vei. Av utseende vil brua ligne på Saltstrømbrua, bare at den blir lavere. Prosjektet vil føre til en innkorting på 2 km mellom Bodø og Fauske. Det blir sammenhengende gang- og sykkelvei fra Bodø sentrum og til Tverland. Når ny veitrasé åpner, så vil nåværende rv. 80 forbi Hopshamran, det rasutsatte området, bli stengt for gjennomkjøring. Seilingshøyden blir 20 meter. Totalbredden på brua blir 23,5 meter, inkludert egen gang- og sykkelveibane. Det vil ta ca. 2 år å bygge selve brua. Ny vei og bru skal åpnes for trafikk høsten 2013. Brua blir totalt 670 meter lang. Den får i alt 7 spenn. De to hovedspennene blir på 180 meter hver. Det vil passere nærmere 9000 biler i døgnet gjennom anleggsstedet. På Vikan-sida vil veien starte som en tofeltsvei ca. 150 meter vest for avkjørselen til Vikan industriområde. Omtrent 200 meter øst for det nye krysset utvides veien til 4 felt. Den fortsetter som 4 felt over Tverlandsbrua frem til ny rundkjøring på Løding-sida. Prosjektet er kostnadsberegnet til 510 millioner kroner og er forutsatt finansiert med statlige midler og bompenger. Staten betaler 60% av kostnadene, og 40% finansieres med bompenger.